Ja, da er vi i gang med dagens siste øvelse. Ja, det ser ut som det er en strålende start her på Polen. Poland with a terrific first leg here. Great batting exchanges mostly. And Italy doing extremely well on this leg. Favorites from Great Britain struggling, and they're going to miss the batting exchange. Ja, da ser det ut som det er Italia nå som kommer først ut her. Ja, Storbritannia, det er ikke Storbritannia, det var Frankrike som kom til exchange. Kommer Storbritannia her, kan Edgar Tyron ta igjen Italias mann? Kan han ikke? Italy wins to Great Britain, Poland, Russia and Ukraine, and France out of the race. Ja, stor seiersglede hos de italienske mannskapet da. Spennende å se på tiden her. Vi får vel anta at